Hallaien! Hva skal du, folkens? I dag er det 22. desember. Og som jeg har sagt tidligere, jeg regner med at nå kommer det noen skikkelig beinhåre tidligere fremover. Denne knyter seg i magen bare av å tenke på det. Men vet du hva? Vi kjører på. Åpne luke 22. Det kan ikke være så ille. Vi overlever alltid uansett hva det er. Spiser to, men du bare spiser en, ja. Ja. Nå forstår jeg hvorfor det var to. 22. Det så litt sånn innskrumpa ut den ene, så det kan være at denne her var ikke helt moden. Vet du hva? Først så kan jeg jo i hvert fall fortelle hva det er da. Det er, vi kan jo kalle den, vi kan jo si det fine navnet. Fine navnet først, det er Silgaia Picante. Eller så de sier i Italia, da sier de Baccio de Satana. Men vet du hva, siden det er jul, så kaller man Santas kiss. Går det på i dag? Ja, det gikk. Men jeg skal skjære denne her, så er det litt sånn, dere ser han er litt innskrumpet. Han skal være litt sånn som det. Han ser faktisk ut som en cherrytomat. Egentlig. Bare med knallhår. Nett som en golfball. Så, jeg skal skjære i denne først, skal jeg se hvordan den ser ut. Det kan være den er etende. Jøsses, ja. Denne her er fullt etende. Men, det så gjelder det at, nå var jo jeg egentlig forberedt på en sånn million, halvannen million, 2 millioner Scoville heat units. Så siden det da er 2 oppi her. Og disse her er det så sykt mye frø i. At det er helt vilt. Men jeg kan fortelle litt. Dette er da en chili som kommer fra Italia. Og italienerne. Italienerne, de skjærer ut innholdet. De er jo litt sånn funky i matveien. Mange av dem. De har sinnssykt mye god mat. Så tømmer de den for innhold. Og så har de... De kan ha enten... som griser de her, hva? Griser de her nå. De har enten mozzarella oppi. Og du kan tenke deg en chili med mozzarella, det må være meget, meget godt. Eller så har de faktisk ansjos oppi. Ansjos, tenker du. Det er jul. Ansjos. Det pleier som ofte å være sild til jul. Sånn er likevel da, og Kjell er jo også en femtlapp da, også vel. Men det så er da, det er at... ja, det var litt tøft. Det er nesten sent snømmer. Det er en ganske fiffig plante. Jeg har en plante her, så hvis dere gir meg... Ikke trill så langt vekk nå. Hvis dere bare... Jeg må plukke en plante, så skal jeg vise dere på sånn set. Så setter vi en plante der, sånn. Her har vi da et eksemplar av... Seinskiss. Eller... Baccio di Satana. Eller sånn heter det her, Silgaia
Picante. Filicaia picante. Men som dere ser, så er det en veldig liten, nett plante. Det kommer ekstremt mye blomster på toppen her. Rundt overalt. Og det ender med at... Det ender med at den får sånne fine cherrytomater oppå toppen her. Det så blir det at den kan få veldig mange samtidig. Og da kan greinene plutselig bare henge ned sånt. Og så kan det bli så mye frukter på dem at de faktisk knekker. Det har skjedd to ganger på denne planten. Så denne har vært mye større. Jeg setter den fint der med. Men, nå har ikke jeg sagt hvor han ligger på Scoville Heat Unit-skalaen. Han ligger mellom 40 og 50 000 Scoville Heat Units. Så en relativt mild variant. Men, han kalles ikke Santa's Kiss for ingenting. Det, han har en... Han er litt evil, for å si det sånn. Så, men prøv først med den ene her. Og du kjenner det kommer med en gang. Nå sitter du bare og spiser frø. Men den har en veldig fin smak, ser du. Ja, den var mye søtere og mer fyldere. Jeg har en hete som brer seg rett over tunga med en gang. Litt grann bak i drøvelen, holdt jeg på å si. Ligger der også kittler litt. Datteren min har jo spist denne her, hun er 13 år. Hun kjente den godt, altså. Hun vil ikke ha tomat etterpå. Hun visste hva hun spiste. Jeg er ikke så slem. Men denne her er da, ja, egentlig nå så forstår jeg egentlig ganske godt hvorfor den blir brukt til akkurat det han gjør. Han har, jeg bare får noe å forestille meg hvordan det er å ha mozzarella oppi denne chili. Det er meget, meget godt. Du får en sånn her fyldig, fin smak, i tillegg til at du får denne heten. Men osten vil være med å dempe heten, så du vil få den runde smaken fra chilien, i tillegg til mozzarella. Det må være bare... Og så tenker jeg ansjos. Ja, faktisk, den må fungere ganske bra til fisk også. Altså, spesielt ansjos da, altså i dette tilfellet. Så, en italiensk chili. 40 til 50.000 skal vi hit til nets. En av mine... En av de plantene jeg faktisk synes det er ganske kjekk å dyrke. Og litt fordi at fruktene ser ut som tomater. Så de er litt kule, rett og slett. Jeg synes den er kul. Men jeg kjenner heten ligger og pirrer. Så det må jo være en oppbygging til lille julafton, tenker jeg. Jeg er ganske sikker på det, altså, for dette nå klarer ikke jeg også å forestille meg hva mer jeg medium ville delvis fått det. Så nå tror jeg faktisk at det kommer noe hardt nå. Ja, jeg vet aldri. Jeg trodde det i går også. Så det kan være det kommer en snilling, eller det kommer en slemming. Det får du vite i morgen. Så inntil videre så ønsker jeg en god lille julaften. Og så snakkes vi i morgen. Forhåpentligvis før grevinnen og hovmesteren. For jeg regner med du skal ha med deg. Vi snakkes. Chill og chill. Lik og del. Det setter jeg pris på. Voldsom pris på.